ferga, hun var helt tom, og det ga en ulmende følelse. Ja, da var vi alene på dekk. Alene ombord, på vei over Skagerrak. Og til... på ferie. På ferie. Det er ikke noe mer enn en ferie. Det kan fort bli mer enn en ferie. Jeg er ganske overbevist om at dette er noe helt annet enn en ferie. Sånn at jeg ble sjåfør. Jeg begynte å arbeide for isbil. Det var liksom... Det var meg. Du lyger jo, akkurat som han Per G. Hele Per Gynt er ikke noe annet enn løgn og røverhistorier. Han sa kanskje at han reiste ut på eventyr, men i virkeligheten var han fredløs og et jaget vilt. Han ble utstøtt ifra det gode selskap. Tja, av og til så kommer du til et punkt der du trenger en reset. Og når lockdown-politikken tok kvelertak, var det tungt å være fritenker. Jeg trenger å få kastet det gamle skinnet. Jeg som slangen. En plass som heter Nazaret, i Portugal. Er det også bare løgn? Er det virkelig dit du skal? En sånn bølge der. Verdens største bølge. Er det derfor at du forlater hus og heim og arbeid? For å se på havet? Nei, altså, jeg vurderer sånn at å bli mer seriøs. På tide å bli litt mer seriøs. Noen ganger så kjører man seg fast i mønster som ikke gir mening. Og så må man bryte løs. Det er tungt å bryte lenkene, og tungt å være på rømme. Det var mange grunner, og lockdown-pandemien var bare bakgrunnsteppet. Det er en ny tid som har begynt nå. Endelig var jeg kommet over Skagerrak, men jeg hadde havnet i en ørken, og det fikk meg til å lengte tilbake til havet. Jeg ville se det igjen, fra Danmarks ytterste punkt i nord. Men først fikk jeg gå meg en tur i sanddynene. Deilig å være i Danmark. På Klittberget. På det klittberget. Der er den tilsandede kirke. Den tilsandede kirke ser mer ut som den er tilgrodd av skog. Et håpløst forsøk på slutten av 1300-tallet på å bygge kirke i ørkenlignende vanderdyner. Ja, også han Per Gynt. Etter at han var dratt ifra Norge, så våkna han opp i en ørken. På begynnelsen av Sahara. I toppen av en palme. Rikelig med dadler. Han vandret rundt i Sahara. I ørken. Og tørsta. Og så syner.
drømte seg bort. Hvorfor var han egentlig en palme? Hvorfor våkna han opp der? Jo, fordi han ble plaget av apekatter, noen frekke rakkere som holdt han våken om natta, terga han med pinner og stokker. Skikkelig plagsomme vesen. Litt sånn som trollene som fulgte etter han i Norge. Kanskje var det samvittigheten hans som var det største trollet. Det er jo endelig godt at det ikke er noen aper her i Danmark. Her de gamle gods, på vei inn i adelens hjemland. Klittgården ble bygd i 1914 av kong Kristian 10., men er i dag et tilfluktssted for kunstnere. Skagen har alltid vært som en magnet på diverse kreative sjeler. De elsker de gule husene og de gule sanddynene. Er du maler, sa han H.C. Andersen, så bli med oss hit. Her er det motiver, her er det scener for diktning. Her i det danske land finner du en natur som gir deg bilder fra Afrikas ørken. Som sagt, jeg må bare ta en liten omvei for å se havet for siste gang før jeg kjører til kontinentet. Bunkerlandskap. Som går gjennom krigen. Og her ligger det jammen et lik også. Dette er altså grava til han Holger Drachmann, dansk dikter og maler, født i 1846. Han levde et liv fullt av ekteskapsskandaler, og til slutt så ble han ridder av Dannebrog og kommandør av 2. grad. Det er jo litt pussig det der. Et sted fullt av bunkere, krigsminner og en død dikter under sanda. Den sunkne bunker. Den sunkne bunker. Det er jo langt igjen, så kanskje vi skal ta denne bussen som står der borte i stedet. Det er nydelig her, men så er det skikkelig herja også på samme tid. Det er liksom litt både og. Og i grunnen minner det litt om verket til han Drachmann som heter I storm og stille. Det er liksom sol og lysende, fint landskap. Men så kastes det noen skygger ut på dette landskapet. Det er noen mørke minner her. Her var vi. Her er det bare hav så langt øynene kan se. Det er nesten som å se ut i en avgrunn, egentlig. Jeg føler det litt som om det er noen som ser på meg. Det er noen som er ute etter meg. Nei, det må bare være en nissebukk-tanke, som han Gynt sier. Ja, kom hit. Kom. Voff, voff. Ja, se der, ja. Snill vov, vov. Der ble det jammen vasket opp en sel fra havet. Se hvor fort han sprengte tilbake igjen. Han er jo livredd. Merkelige vesen det der. Da jeg gikk tilbake, fant jeg en ensom sjel, eller sel. De andre hadde forlatt han. Han virket tørst, og kanskje også syk. Skulle han ligge her alene og tørke ut? Skulle han dø her? Var det det som var meningen? En tørstende sjel og en død dikter under sanda.
veien blir til mens du går, sies det. Det noe annet å være ute og kjøre. Innerst inne så håper jeg at reisa skal være så kort som overhodet mulig, at jeg finner hjem igjen. Men som enhver beduin vet, og han Per vet det også, så veien hjem en vei med mange omveier. Av og til så går man rett og slett i ring og biter seg selv i halen. Men slangen vet, og jeg tror, at det egentlig en spiral. Man vokser og skifter ham, og spirer igjen, og gjør det man ikke gjorde, og ikke gjør det man gjorde. Og ellers å ha en fin tid og en god tur, hvis man kan, på denne jord.